Är du klar för lite lunch eller? Vent, ge mig ett ögonblick. Jag må bara sikta till den centraldatamaskinen, EDB-maskinen. Och inte minst låsa ner alla de viktiga datorerna till hela bedriften. Ja, då står jag bara här och väntar. Ja, men då går vi då. Kom här. Hej och välkommen till en nytt fredagstips. I dagens tips så ska vi pröva å sikre PCen lite mer moderne än det du så först i videon. Vi ska pröva att låsa PCen med hjälp av mobilen och blåtann. Så låses PCen när den mister förbindelsen med mobiltelefonen. Smart, ikke sant? La oss sätta igång. Det första du gör är att gå in på Windows-inställningarna. De finner du här nede till höger. Här ska du välja enheter. Sjekk først at du har fått slått på Bluetooth. Nå skal du legge til mobiltelefonen som Bluetooth-enhet. Her vil maskinen søke for å finne mobilen din. Klikk på telefonen din når den dukker opp og velg koble til. Husk å ha blåtann påslått på telefonen, og se om du får opp en melding om at PC-en vil koble seg mot mobilen. Her er det bare å koble til. Nå har du fått koblet sammen mobilen og telefonen. Da har vi paret mobiltelefonen med PC-en, og det eneste som står igjen nå, det er å gå inn og sette opp dynamisk pålogging i Windows 10. Følg med. Gå inn på Windows-innstillingen igjen, og velg kontoer. Gå inn på påloggingsalternativer. Scroll ned på siden til du finner dynamisk lås. Bruk på denne. Tillat Windows å oppdage når du er borte og automatisk låse enheten. Og nå er du klar. Da er alt på plass. Da kan vi bare teste om dette fungerer ved å løpe ut. Følg med. Hva? Spennende å se hvor langt vi må gå før den slår seg på. Da er jeg helt ute på gårdsplassen. Nå er jeg spent om dette har fungert. Og yes, den er låst.